et bilde som jeg har malt selv, faktisk. Det synes jeg veldig fint, da. Så vi måtte jo henge det opp. Og alle premiene og pokalene. Og... Det var ikke bare fotball, men både turning og langrenn drev med, så han koset seg med det. Det kom inn en liten pjokk inn i akerne, og det var veldig fascinerende fra dag 1. En gutt med gode ferdigheter, lav tyngdepunkt og veldig sånn rappfota. Så det var første møte med Tobias. Jeg skjønte tidlig at han kom til å få en tidlig debut. Så det var utrolig artig den debuten som han fikk, og da under Ole Gunnar, det var jo veldig spesielt. Og der! Tobias Hammer Svensen, 16-åringen! Jeg husker veldig godt den episoden, for jeg var jo hentet han etter at han hadde prøvd den der spiritismen, og jeg husker hvor redd han ble. Det vi gjorde, vi snakket veldig mye om det når han Tobias hadde opplevd det, og han følte at det liksom hjalp å snakke om det og gikk videre, så vi tenkte liksom at dette var greit. Tobias sier ikke alltid så mye, men da går vi nesten ut ifra at han har det bra. Mm. Og så startet han jo første seriekamp, og det var vel en heller selsom opplevelse som gjorde at vi satt hjemme og lurte på hva i all verden var dette her. Lillestrøm får en viktig redusering. Da må det slås bedre hjørnespark fra Svensen. Jeg tror han slo 12 corner i løpet av den første gangen. Han får i hytte og pine. At det er noe som ikke stemmer. Vi fikk jo en telefon fra Mette, mentaltrener i Lillestrøm. Og når hun fortalte om han Tobias og det han hadde fortalt til henne, så fikk jo på en måte litt sjokk. Jeg synes det var utrolig fint av en å dele sin historie, som og kanskje er med å forklare litt hvordan vi har opplevd de siste årene. Og Tobias var veldig glad for å få fortalt det. Og da var jo Mette der, og hun har jo bare vært helt uvurderlig, både hun og Lillestrøm, og at han var der han var når det skjedde. Det er vi evig takknemlige for. Så vinner han årets forbilde i norsk fotball i 2021. Hva tenker dere om den utmerkelsen? Jo, det var helt fantastisk. Og jeg ble jo så fort rørt, så jeg begynte å gråte når jeg hørte det, selvfølgelig. Det beste som har skjedd det året her, tenker jeg. At han valgte å gjøre sånn som han gjorde. Gratulerer så mye, Tobias. Hvordan kjennes det å stå foran fullsatt sal og være årets forbilde? Nei, det er veldig overraskende. Jeg husker at for noen dager siden så var Morten Stokstad veldig ivrig på at de skulle hit, og jeg var, hvorfor skal jeg det? Det er så viktig, liksom. Men nå har jeg skjønt hvorfor, og ja, det var ekstremt rørende å se på sa videoen her, og ja, jeg er ekstremt takknemlig for alle som har hjulpet meg gjennom dette. Vi husker deg godt som supertalentet, debuterte, skåret under Ole Gunnar Solskjær som 16-åring, men du bar på en hemmelighet om at du hadde hatt en traumatisk opplevelse som ga deg ordentlig angst. Hvordan var det å gå gjennom de 5 årene og endelig stå frem? Nei, for det første så var det jo 5 brutale år, Så den lettelsen når jeg først faktisk klarte å åpne meg om det og endelig få ut den mørke hemmeligheten var jo veldig, ja, helt sinnssykt. Det var en sånn helt ut av det sjælopplevelse, så det er litt sånn vanskelig å beskrive egentlig. Hva tenker du nå om da at du er et forbilde for veldig mange andre som kanskje har hatt trøbbel eller sliter med det samme? Ja, altså først og fremst når jeg skulle gå ut med det, så var det jo først og fremst for å hjelpe meg selv, og det har jeg jo gjort med hjelp av veldig mange rundt, men så har jeg også fått melding om at jeg har hjulpet andre, og det er noe som jeg setter veldig pris på. Gratulerer så mye med pris. En varm applaus til Tobias Svensen. Takk.